Herzlich willkommen, ja willkommen da. Er en sissing, en gjøk eller stær? Nei, det hanen. Ja, det hanen. Hanen kommer, hanen kommer, hanen kommer nå. Hanen kommer, hanen kommer, hanen kommer nå. Ja, hanen kommer nå. Og så på engelsk. The cock is coming, the cock is coming, the cock is coming now.